Dette et sammendrag av de 2 første delene av Digital Habitats, Stewarding Technology for Communities, skrevet av Etienne Wenger, Nancy White og John Smith. John Smith har drevet med dialog, evaluering og dataanalyse, og leder en gruppe som heter CP Square, som alle 3 har vært en del av. Nancy White har 25 års erfaring med kommunikasjon, teknologi og ledertrening, samarbeid, læring. Men det Wenger som mest kjent av disse 3. Wenger har et sosialt konstruktivistisk læringsteori som bygger på ideen om at læring skapes mellom mennesker, at læring en sosial handling eller en prosess. Wenger mener individet må engasjere seg i fellesskapet for å lære. Antagelig hadde det vært lettere å lese om praksisfellesskaper først, og gjerne også situert læring. Følg i så fall med i neste uke, for da skal Kristoffer gi en oppsummering av situert læring av denne forfatteren. Forfatterne i boken har sett for seg 3 forskjellige typer som lesere av boken. Deep divers, attentive practitioners og just doers. Den starter med en leseguide, sånn at du kan velge hvilke kapitler du vil lese, eller fokusere på ut fra hva slags type du Deep divers interessert i forbindelsene mellom teknologi og samfunn, gjennom teori og historie. Attentive practitioners ønsker å utvikle egen praksis, enten med eller uten teknologi, men søker det som best for gruppen som de en del av. Just doers aksjonsorienterte og vil at ting skal skje. I kapittel 10 får du til og med tomme aktivitetsskjema som klare til å fylles ut og starte med en gang. Så litt om oppbygging av boka. Del 1 lager en ramme og definerer begrep, teoretisk, historisk og praktisk. Del 2, literacy, som gjerne blir oversatt med kompetanse, går gjennom 3 modeller for teknologi i et fellesskap. Del 3 og 4 skal forhåpentligvis Marit gå igjennom, men tar blant annet for seg konkrete skjema som man kan bruke for å finne mest hensiktsmessig teknologibruk i et praksisfellesskap. Bokens utgangspunkt en rapport Wenger skrev for USAs regjering om hvordan teknologier potensielt kan støtte praksisfellesskap. Rapporten i seg selv var mer konkret i forhold til hva som ble foreslått av teknologier, og på grunn av raske endringer på dette feltet var det behov for en oppdatering. Boken beskriver hvilke ferdigheter som nødvendig for å velge, implementere og vedlikeholde et sted i gåseøyne på nett tilrettelagt for et praksisfellesskap. Så hva et praksisfellesskap? I boka står det: Communities of practice are groups of people who share a concern or a passion for something they do and learn how to do it better as they interact regularly. Et praksisfellesskap altså en gruppe mennesker som med utgangspunkt i erfaring fra et interesseområde kommer sammen jevnlig for å lære hvordan de kan gjøre ting bedre. Bildet til venstre viser et fellesskap, men ikke nødvendigvis et praksisfellesskap. Bildet til høyre viser et praksisfellesskap. Det en gruppe som kommer sammen med en hensikt, med en felles interesse om å lære hvordan man kan gjøre jobben sammen på best mulig måte. Praksisfellesskap kan være formaliserte grupper, både i og på tvers av organisasjoner, og hver og en av oss kan inngå i flere grupper, både formaliserte og ikke-formaliserte. Denne teorien kan som nevnt leses mer om i Wengers bok Praksisfellesskaper fra 2004. For å sette teorien inn i en setting har forfatterne startet boken med å vise til en case. En gruppe mennesker som lider av en sjelden blodsykdom, myeloproliferative disorder, eller MDP som de kaller det forkortet der. De bruker en enkel e-mail-liste for å kommunisere. Gruppen på ca. 2500 medlemmer.
For å beskrive på hvilken måte denne listen har åpnet et sted å lære sammen, fokuseres det på 3 grunnprinsipp: domain, practice og community. Domain eller identitet, interessefeltet, betyr for at en gruppe skal bli til et fellesskap må interessefeltet være mer enn et emne hvor interessen falmer med tiden. Practice, praktikere, de som deltar i fellesskapet, gjør det ikke bare fordi de er interessert i de temaene som tas opp. De er selv praktikere og kan dele erfaringer, refleksjoner og verktøy med de andre medlemmene. Det kan være som et aktivt medlem, eller et mer passivt medlem som følger med i periferien av gruppen. I tilfelle med bokens case trenger man ikke ha sykdommen selv. Er man familie eller pårørende, eller til og med lege og helsepersonell, kan man også ha et ønske om å lære mer via dette praksisfellesskapet. Så til slutt community, fellesskapet. Kan 2500 mennesker som lever i hver sin ende av verden, og som kun kommuniserer ved hjelp av e-mail, være et fellesskap? Ja, mener forfatterne. Medlemmene deltar i felles aktiviteter og diskusjoner og hjelper hverandre. I kapittel 2 argumenteres det for at fellesskapet og teknologien har felles innflytelse på hverandre historisk. Det tar for seg for det første hvordan samfunn er en viktig faktor i utvikling av nye teknologier, og for det andre hvordan teknologi er en viktig faktor i utvikling av samfunnet, fellesskapet. I 1973 utviklet 17-årige David Woolley Plato Notes, en måte å kunne samarbeide mer systematisk om bug reports på læringsplattformen Plato. Det ble starten på en serie utviklinger som understøttet samarbeid og fellesskap, blant annet det nå kjente Lotus Notes. Oppfinnere av teknologi er veldig ofte en del av et samfunn som ruger på deres ideer og oppfinnelser. World Wide Web ble skapt for å hjelpe arbeidet hos en konkret gruppe i CERN. Hyperteksten, altså lenking mellom dokumenter, og introduksjon av nettleseren Mosaikk gjorde internett tilgjengelig for den vanlige mann og kvinne, samtidig som en ny innovasjonsbølge startet. I kapittel 3 kommer vi til et viktig begrep i boka: technology stewarding. Jeg har ikke funnet en åpenbar norsk oversettelse av dette ordet i denne konteksten, og prøvde først å forstå teksten hvis jeg brukte ordet styrmann, eller forvalter, men ingen av disse er kanskje beskrivende nok for hva en tech steward er. Definisjonen er som følger. Mennesker med nok erfaring fra et praksisfellesskap, som også forstår teknologiske behov, har nok erfaring og interesse i teknologi til å ta ansvar og starte på oppgaven. Hvilken oppgave? Jo, ifølge forfatterne medfører jobben som tech steward gitte aktiviteter som man gjør om igjen og om igjen. I boken kalles de streams of activity. Den første, community understanding. Først og fremst må en tech steward forstå sitt praksisfellesskap. Hvilke aktiviteter skjer der? Hvordan er medlemsmassen bygd opp? Finnes det undergrupper? Hvilke rammer må man holde seg innenfor? Hva skal man etterstrebe, og så videre. For å oppnå denne kunnskapen må man være direkte involvert, observere og kommunisere med gruppen. Nummer 2, technology awareness, eller bevissthet, teknologisk bevissthet. Med gruppens perspektiv i bakgrunnen må tech steward ha kontroll på hva som finnes av muligheter rent teknologisk. Han trenger ikke nødvendigvis å være en ekspert, men han må vite om løsninger og tjenester. Selection and installation. Med forståelsen av praksisfellesskapet og teknologisk bevissthet til hva dette fellesskapet trenger, kan tech steward gi råd om hvilke valg man bør ta. Om man for eksempel skal velge en helt ny plattform, en oppgradering av den gamle, eller rett og slett slå seg til ro med at dette er godt nok på det nåværende tidspunkt. Et habitat
er jo noe vi gjerne forbinder med biologien, som et sted der dyrearter holder til. I kapittel 4 går man så nærmere inn på stedet et praksisfellesskap kan være sammen, når de ikke befinner seg på samme sted. Det kan være både av fysisk og teknologisk karakter, men når vi snakker om digital habitat, er det altså et sted som er gjort mulig gjennom teknologi. Og for å forstå hvordan teknologi kan bli oppfattet som et habitat, et tilholdssted for praksisfellesskaper, ser boken på 4 perspektiv. The tools perspective, the platform, the feature og the full configuration. Med tools mener de verktøy som støtter gruppens aktiviteter. Denne illustrasjonen viser hvordan det for eksempel på en wikiside finnes muligheter for en diskusjonsgruppe, i tillegg til wikiteksten. Diskusjonsmuligheten er en tool. Med plattform mener de i wiki-tilfellet hele wikisiden med alt den inneholder, deriblant tools. Vi har jo 2 slike wiki-plattformer, en som lærerne styrer og en som vi styrer. Med features mener de egenskapene som gjør verktøyet eller plattformen brukbar for en spesifikk hensikt. En telefon uten mikrofon er ikke en telefon, men en mute-knapp er et element som tillegger funksjonalitet. For eksempel kan et diskusjonsforum gi mulighet til å se når det kommer et nytt innlegg. Det er en feature. I et diskusjonsinnlegg så jeg en av forfatterne prøvde å eksemplifisere det med å bruke Twitter. Twitter er en plattform, programmet TweetDeck er et verktøy, og retweeting er en feature. Og til slutt, configuration. Her menes det alle de tekniske løsningene, verktøy og lignende som brukes for å forme habitatet. For vår del på studiet gjelder det for eksempel begge wiki-plattformene, Adobe Connect, Fronter, Facebook og e-mail. Alt dette er vår konfigurasjon. Mennesker har forskjellig oppfatning av å være en del av et fellesskap, og ulike fellesskap har forskjellig stil. Derfor vil det være nødvendig med forskjellig habitat for ulike fellesskap. I dette kapitlet deles ulikhetene inn i 9 ulike retninger. Hver retning er knyttet til et sett med verktøy som støtter måten gruppen lærer sammen. Forfatterne har skrevet detaljert om alle de 9 retningene, men bygd opp strukturen likt. Først med en beskrivelse av hva som definerer gruppen. Videre med signs of life, indikatorer på at gruppen er levende. Etter dette nevnes noen suksessfaktorer som bør være til stede. Det presenteres noen spørsmål for å kunne definere hva slags habitat som passer for denne type gruppe, etterfulgt av teknologiske implikasjoner. Helt til slutt kommer en tabell som lister opp aktiviteter i den gitte gruppen, og forslag til eksempler på verktøy man skal bruke. Du kan selv lese om de ulike retningene på siden 72-100. Så var det aktualiteten og relevansen til denne boka. Jeg synes den er aktuell i den forstand at det er en av teoriene som tar inn teknologi som et moment i teorien. Det er relevant fordi den gir verktøy og knagger for den som skal sondere det teknologiske terrenget etter gode digitale løsninger for bedre læring. Selv synes jeg det var en liten aha-opplevelse å lese om at det finnes en betegnelse på noe som jeg antagelig har oppfattet meg som hele tiden. Så fra nå av kan jeg ha på CV-en min Sigrun Nordhagen, Tech Stewardin.